Vi har vektlagt det med trekkordning, altså hva ligger I de forskjellige bestemmelser for trekkordning. Vi har snakket om oppmøte på forberedelsesdagen og hva det fører med seg videre eventuelt inn I eksamensdagen. Vi har snakket om nettbaserte hjelpemidler, vi har snakket om internett I eksamen og den nye tingen som kommer nå til høstferien, eksamensrapportene. Nå håper jeg at fylkeskommunene kan være flinke til å videreformidle den informasjonen vi har hatt ned til skoleeier og ned da til lærere og elever, sånn at de også informert hele veien. Hvis ikke, så vil jo mye av informasjonen ligge faktisk på våre sider på udyr.no under da fane eksamen. Man må da lete seg litt fram, eller man kan bruke søkemonitoren for å søke seg fram. Har man da spørsmål, så vil jeg anbefale å gå til fylkeskommunen med dem først, sånn at de eventuelt kan henvende seg til oss. Nytt som du kom med også et VG4 påbygging. Ja, VG4 påbygning til generell studiekompetanse ikke nytt. Det startet da I 2015, men det har vært litt praktisert litt forskjellig I forhold til trekket til eksamen. Nå det kommet presisert inn I rundskrivet om trekk for grunnskole og videregående opplæring, sånn at uansett hvor man hører hjemme, så vil man gjennomføre det samme trekket og ha likt antall eksamener på VG4 påbygning generell utdanning. Ja, og så det skal jo laves noe som helt nytt, en eksamensrapport. Det vil si fra hver enkelt sentralt ditt eksamen, studiespesialiserende program for først og fremst og norsk videregående, samt fire fremmedspråk. Så kommer det en rapport I noen fag som skal si noe om hva intensjonen med eksamen var dette året, hva var bestillingen, hvordan tolket elevene I år denne oppgaven, forberedelsen av eksamen, hva var på en måte fallgruver, hva var det som var positive ting, hva var det som på en måte gjorde at denne, det rett og slett en tilbakemelding fra nemnda og fagnemnda og sensorene om hvordan årets eksamen. I tillegg til det, gi et indikasjon på hva var en typisk 5 og 6'er, typisk 4'er og 3'er og en typisk 2'er. I tillegg til det så har vi tatt ut fra det som alle sensorene fikk en questpack, altså en spørreundersøkelse, hvor de skulle gi en tilbakemelding på eksamensoppgave og litt det samme type spørsmål egentlig, hvor de også gir tilbakemelding både kvalitativt, altså de svarer på lukka spørsmål, men de svarer også på åpne spørsmål, så vi klipper ut tilbakemeldinger derfra sånn at skolen av elever og privatister skal kunne se hva sensorene sa om den oppgaven som var. I tillegg så kommer det litt statistikk, og blant annet en lenke til statistikkportalen. Og hensikten jo at denne her skal komme ganske tidlig I skoleåret. Det skal ikke bare være en hjelp selve eksamen, men det skal på en måte gi en tilbakemelding underveis, sånn at skolen kan opplæringen tilpasses litt I forhold til man forstår hvilken kompetanse eleven egentlig trenger for å gjennomføre en skriftlig eksamen. Så dette vil kunne være et godt hjelpemiddel for den vanlige lærer når man skal ta løs på neste skoleår? Ja, fordi at det sier litt om hvor det vi egentlig forventer at elevene skal være på slutten av skoleåret. Det sier noe om et visst nivå som forventes av skriftlighet, av leseferdigheter, digitale ferdigheter og ikke minst kildebruk. Og det også et annet kompetansemål som har kommet inn I de veldig mange læreplaner nå I år, og det går på at elevene skal ha god opplæring I kildebruk, og det ligger nå I nytt på UDIR. Og det betyr at elevene har krav på opplæring I å bruke kilder, det vil si å hente inn kilder og kunne bruke de selvstendig. Og da vil den rapporten være med å hjelpe til å vise hvilket nivå som forventes av elevene.